Vi står nede med postkassen på Levering, så ser vi over Svenskveien, og her ser vi at det blitt ut på åkeren. Det står sjø. Ja, nå vi bakom Levering og på vei nedover mot det her rasgropa. Nå går vi jo langs dere gamle rasen nå da, den her gamle dalen. Du ser jo da ut på åkeren her at jeg kjenner det spek. Det en litte frost i bakken da, som det heter på fint. Men det jo fryktelig bløtt opp her, så det skal jo, når det her tiner, vet du, så er jo klart at det her bryt. Og så har den jo ordnet seg hokstveien gjennom henne, så han har... Ja, ja. Du skal jo ha litt maskin for å greie å komme den gjennom, men ja, det går vel det. Nå står vi i dalen, nedom Levering. Altså nedom Jøssåsdalen, og vi ser i den retningen du. Snur meg 180 grader rundt og kikker oppover mot den gode gamle rasgropa som vi har dekket i to filmer nå. Nå så har han gårdbrukeren tatt ut skog og rydda henne. Så nå er det veldig flatt ute i det området her. I området oppi den nå så er det fortsatt fryktelig mye grusmasse som ligger utover, men om det er gammelt eller nytt, jeg vet ikke. Det ser ut opp gjennom raset som at det har ligget ro siden, ja, førre gang det for nå i fjolhøst eller når det var. Nå står vi med merkepålen, et sånt punkt som vi har tatt oss ut da, og kikker mot steinet. Og her så gikk bekken i sommer. Det gjør den ikke nå lenger. Nå er det et sig som kommer fra andre siden, og bekken ser ut til å ha flyttet på seg. Så vattnet kommer i hvert fall ikke ut på samme plassen som det gjorde i sommer. Da. Nå skal vi opp på toppen og kikke og sette om vi kan se forskjell på bildene fra i vår. Da. Nå står vi litt østom, selv det der rasfåret, og ser ned på området. Og nå har jeg gått opp. Det er den på en måte nye bekken kommer ut. Og her nå oppi, skjønner du. Hvis vi snur oss innover og kikker i retning gården, så kan vi se opp at her også er det noe ferske greier. Så her og heller på fjern og masse. Og som en tulling vanligvis er, så skal vi prøve å komme oss opp. Men da ved siden av dere foran, så vi kommer opp på øversiden til slutt. Ja, da har vi kravlet oss opp på toppen. Holder du verden for en puls. Her er det altså den nye bekken startet oppi. Den startet akkurat den fra vassige fra åkeren. Og så går den da ned i dalen og helt ned til den der gjerdestokken. Og der gikk ikke noe bekk i sommer. Så det var jo interessant. Utsiget som jeg nettopp kommentert, det kan du ane der bortpå. Jeg vet ikke, jeg kan si 50-60 meter bortover. Hvis jeg nå snur meg 180 grader rundt, og vi sveiper så vidt over huset på Levering. Her er jo det gamle som vi har dekket i et par filmer allerede. Så vi er på vei ned til det. Her også. Så er det jo så fuktig på åkeren at det
fjære ut noen liter vatten igjen også, selvfølgelig. Utover det, så ser ikke dette søkket ut til å endre seg nevneverdig, egentlig. Det blir jo sikkert ikke noe grunner etter hvert hen. Og det er jo... Nå får vi med oss at det henger jo utover hen, så det er jo fare for at det blir større. Vi filmer denne vinkelen nå rett imot rasåpningen, sånn at vi har noe sammenlignet med mot de gamle filmene. Det er ikke godt å si med det blotte øyet. Jeg er rimelig sikker på at det er en mindre masse oppe i toppen enn nå enn hva det var før, da. Og jeg liker jo definitivt ikke utsynet på det overhengende her. Overhengende kant hele veien rundt denne gropa. Sett ifra den enden vi opprinnelig filmet, så var det vel omtrent herifra. Og med litt mer zoom sånn, så da har vi det. Synes det ser ut som det er djupere i botten, men det er umulig å se egentlig.